I første svingen så merker jeg at i det jeg begynner å skli og bare... Oi, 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 Nadia rett i bakken med et voldsomt smell. Hvordan gikk det der? Å, den så ikke bra ut. Ha for stor fart gjennom svingen og rykker rett ut i gresset. Der er det ikke fest. Det går rett ned på bakken. I det jeg spratt opp var jeg veldig lykkelig at jeg ikke brakk noe. Samtidig så jeg sånne blodbobler som kom ut av leggen. Det var blodbobler her, bak, låret, full av blod overalt og grus overalt. Går det bra, eller? Det kunne gått til verre, så jeg, sånn sett så er jeg fornøyd at hvis jeg først skulle ramle, så var det sånn det beste. Måtte du på legevakta da, eller? Ja, da. Fikk masse sting og ble sydd på armen, ble sydd på låret. På legevakta fikk jeg beskjed at jeg ikke under noen omstendigheter kan være i vann. Etter hvert så fikk jeg infeksjon i et av sårene. Det var nok fordi jeg ikke var flink nok til å unngå svette, saltvann og sand. Da. Så da måtte det åpnes opp, renses og sys på nytt. Det var noe dritt.